Se på laget som kommer her i sort og hvitt. Det er Odd, det er laget. Odd Fan TV, Svein, det ble seier som det omtrent måtte bli. Er du fornøyd med det du fikk se? Ja, første gangen var veldig god. Bortsett fra målet da, som er akilleshælen enda. Vi skårer for lite, svake skudd. Vi kom til så mange skuddposisjoner, men skuddet satt ikke. Men det var noen angrep der som er etter Pacos oppskrift. Hurtige, presise, var veldig... Jeg var så fornøyd med første omgangen. Jeg ropte ned til Paco, han tok fingeren opp, for han var så tydelig fornøyd med første omgangen da. Men annen omgangen, ja, jeg snakket en del med... Jeg snakket litt med Sandstø også. De må jo ha sitt eget spill. Jeg synes Jerv, særlig første gang, bare måka ballen vekk. Og det er skuffet, for nå hadde jeg hørt at de hadde hatt noen gode hjemmekamper. Men første gangen var Odd helt overleggende. Men så er det ærgerlig at ikke de tar 2-3 etter pause, synes jeg. Men nå er det poenget som gjelder, og annen omgangen ble veldig rot ute. Men god keeper, så de som satt bak meg på VIP-tribunen, de sa, hadde vi ikke hatt en god keeper, så ville det vært stygge siffre. For Odd var jo klart best da. Det er ikke tvil. Nei, var klart best. Tre bytter blant annet, som kanskje pustet litt liv inn i laget. Gille Rolandsson for Espen Rudd på høyrebekken. Valle Min for Jørgensen sentralt på midten eller på inneløpeplassen. Og så da Tobias Leveritsen, som har vært mye omdiskutert. Også på benkene da, til fordel for Abel Stensrud. Hvordan synes du de grepa der funket? Jo, det er ikke så aller verst. Abel jobber jo veldig da, iherdig. Men igjen altså, han skal være goldet til å lage mål primært, og han hadde flere sjanser og hadde inn en veldig på slutten der, eller gjennom sånn. Så når han setter de, for han er fartig og engasjement, og det trenger vi jo, og Valheim også var veldig fartig i riktig retning denne gangen. Så jeg er veldig fornøyd med de der, og ja, det var vel de kanskje to beste, for det var ikke så mye å gjøre i forsvar og sånn. Så jeg er veldig fornøyd både med hver som jeg var sist da, men nå er jeg selvfølgelig mer fornøyd for noe med det poenget i tillegg, og det er det viktigste. Og så har du vært og koser deg i Grimstad hele dagen, Trent. Ja, jeg har vært og koset meg veldig, og vært rundt i byen, og vært på begge pubene til, og det til å se på Dag Ottos og alt dette her, og... Og se på noen kjekke damer som tok de bildene av meg. Jeg tok ikke bildene av de for en gang skyld. Er det første gang? Ja, det pleier meg. Jeg sa bildene av de da. Men mine skjørter må komme først, vet du. Da må det bli 25 grader, da er det motsatt. Ja, nærmere da. Men nå blir det veldig gøy. Jeg har sagt det før. Nå skal Odd vinne over Sandefjord. Og da forlanger jeg det, fordi jeg er 68 år på onsdag. Og det er ingen som kan love det. Ikke Paco engang, men jeg har god følelse på at... Nå er vi såpass engasjert igjen. Vi er litt tilbake på sporet. Litt lite med 1-0 i dag, men som sagt, 3 poeng er det viktigste. Så jeg er veldig optimistisk jeg nå fremover, Tom. Ja. Kult, Svein. Takk for det. I like måte.